Mitt nye Wikileaks-lag for RTG-en er klar. Vi har fått inn Son for hele 370 stanks. Pendador er inne i laget. Musiala, Bambi, som vi også har på ryggen, er i laget. Alfonso Davies er klar med Mickey van de Ven. Så vi er spent å se hva vi får i Wikileaks denne uka. Med andre ord, la Wikileaks begynne. Kommenter gjerne under hva du har fått i Wikileaks denne uka, og dropp gjerne en like. Gjør da. Let the games begin. Let's go. Boys, hva tenker vi om det laget her da? Kan vi gjøre noen forandring? Kan vi gjøre noen mer endringer her, eller? Har vi råd egentlig? Jeg tror vi har akkurat råd. Sånn gleder jeg meg til å teste, ass. Sonny Lad. Kaller han Sonic. Eneste jeg tenker på er, kan vi ha en annen midstopper enn Ruben Dish? Vi koster Fanten Venn. Ok, så vi er oppe i 70k. Nei, men boys! Dette er laget! Denne weekly-ligen på RTG-en! Vi har Daniel Malen, Fanten Venn, Alfonso Davies, Jamal Musiala, som jeg også bruker drakten til, Opendador, Openda, og Sonic! Skal jeg lede angripet vårt? Ok, vi kjøper Alfonso. Vi begynner med det. Alle skal kjøpe Davies, eller? Boom. Det blir Musiala. Oi, han har droppet. Kan faktisk hende at vi kan oppgradere noen andre opposisjoner, ja. Sheesh. Musiala er inne. Jungmin Son. Nei, 50. Det var den snipen jeg håpet skulle komme. Son er i laget. Ok, 146k. På midtstopper og spiss. Og kant. Fant en venn. Infoen har jeg ikke råd til. Det eneste jeg lurer på her er, skal vi hente en annen enn Openda? Jeg har kjøpt Openda, mann. Han har kjørt meg så mye. Vant en venn. Jeg håper du har maskin, ass. Jeg har hørt veldig mye om deg. Nå må du levere her. Ok. Vi har 57k å bruke på en høyre kant. Hvem kan vi få inn til 57k? Han må jo være PL, vel? Eller Bundes. Høyre ving til 57k. Jeg må sjekke her, ass, boys. Kanskje Louis Dish, ass. Ellers må det bli Malen. Antonio Nusa, han tror ikke jeg går inn. Dessverre. Uff, la meg se. Louis Dish. Jeg har brukt Leroy, ass. Jeg er ikke så fan av han. Malen er meta med finishingen sin, ass. Og Trivella pluss han har de her. Hva vi gjør? Vi kjører Malen. Og så, hvis han viser seg å være ass, så bare kjøper vi Louis Dish. Eller skaffer oss penger til Louis Dish. Sånn. Kan hende at vi må bytte keeper også. Jeg digger pick. Pickford er grov. Men jeg vet ikke. Han gir litt mange rebounds. Det er det eneste jeg misliker med karen. Jeg har Ter Stegen. Han linker jo ikke med noen. Kan ha Alisson. Oblak var veldig god for meg. Neuer, eller? Er han bra? Jeg har aldri vært så fan av Neuer egentlig på spillet her. Kjører Neuer da. Sånn. Nå tror jeg vi er der. Ja, mann. Vi er der nå. Vi tester sånn da. Se hvordan det går. Skal jeg ta frispark her? Sånn må jeg ta frispark. Straffer er vel sånn, er det ikke? What? Har jeg ingen med bedre straffer i laget? Malen har best straffer? What? Kaptein får bli Musiala. Musiala er kaptein vår denne helgen her. Sånn. Kjør da. Jeg glemte å fikse posisjoner på spillerne mine. I taktikken min. Det er jo nice. Jeg trodde den gikk inn. Vet ikke hvorfor, jeg trodde den ballen gikk inn. Wow, jeg savnet en så rask venstrebekk, ass. Altså, venstresiden min burde aldri bli løpt ifra. Når jeg har Alfonso og Mickey. Dommer! Altså, hvor er frisparket? Hva er huleste, mann? Det er den største obstruksjonen jeg har sett, jo. Boys, jeg tror venstresiden min skal være det sykeste, ass. Sånn på ekte. Med den pacen jeg har der. Jeg har Openda, Davies, Mickey fant en venn. Og Musiala på en side. Og Doku. Jeg glemte jo Doku helt. Bro, Malen er digg, ass. Vakkerste. Doku! Nei, så er det offside! Jeg skorte brasse, jo! Jeg skorte endelig en brassespark. Hva skjer med meg? Jeg burde jo skort. I hvert fall to her. Ol. Go, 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 go. Mulig å få frispark på FC25. Jeg har lagt merke til her. Altså, bro! Malen. Sonny! Bro, Malen er god, ass. Pendador til Son! For en duo! Åh, få en. Spilte du ikke til Son? Jeg skulle ta Trivella. En sånn Trivella her. Hvor svagt. Sonny! Golasso! Wow, wow. Fant en venn, så rask han er. Bro, hvor rask er da informkortet hans? Åh, jeg holdt på å score! Nei! Hvis jeg holdt på å score Scorpion? Etur, ass. Son har skort 4, har han ikke? I første kampen. Jungmin Son! Musiala, Musiala, Musiala. Grå feiring, ass, med kapteinsbyene. Jeg likte den, ass. Det er spiss. Han der andre tullekaren. Han der Openda. Wow, sånn er spiss. Han andre, tulleboken. Han her. Hvor skal han nå gjøre? Unnskyld meg, men bro gikk ut for fisk, ass. Men han spiser en Openda. Som passer i laget. Vær så snill. Finn meg en ny spiss. Finn meg en ny spiss. Openda! Altså, må finnes en annen spiss til 60k. Det er helt lattelig. Han kan ikke skyte, mann. Sesko? Ærlig? Benjamin Sesko, sier dere. Har jeg råd til han da? Koster ikke han sånn 200k eller noe? 100k? Oi, 85k. I don't know om jeg kan gjøre det, ass. Jeg har lyst til å få tak i Sesko. Not gonna lie. La meg se om jeg kan skaffe penger til han, ok? Go to Sesko. Du stinker, ass. Ok, vi mangler 20k. Vi mangler 10k, gutta.
Tror jeg får nok ved å discarde de her, ass. Jeg dobbeltsjekker at ingen koster noe stonks. Vi mangler 5k. Har vel råd nå, straks. Nå. Nå har vi kvittet oss med alt her for å få nok peng til Sesko. Måtte gjøre drastiske forandringer her. Så kommer den til 79, ikke sant? Kjør da! Og da har vi siktet oss inn på en stjernespiss her i Benjamin Sesko. Vi ser hvordan han gjør det. Det er jo Pendador. Katastrofe for meg dessverre. Han har skårt 57 mål off på 50 kampe før han eier seg meg. La oss se om han kan ta med målscorerformen sin hit. Shit! Ok, la oss se om stjernespissen kan bære oss til Wikileaks-seier her nå. Kjør da! Malen! Daniel Malen! Hva er huleste skjer med Neuer? Han elsker å være sweeperkeeper. Bro, ta jobben seriøst, ass. Det måtte bli det. Selvfølgelig Isak. Hvorfor holder Alisson alltid den? Sonny! Han har skort alle målene mine i Wikileague, jo. Utenom én, tror jeg. For en mann, ass. Nei, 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 nei. Det er farlig balta. Jeg elsker Davis. Sesko! Det er stjernespissen sin, det! Min mann! Han skårte på første sjansen sin, kontra en viss Opendador. Ok, vi leder. Sesko! Gutta, jeg har fått tak i den beste stjernespissen på FC25, ass. My man! Han er jo maskin. Skår på alt. Daniel! Malen! Nå preker vi. Gutta! Gutta! Benjamin Sesko! Han har maskin! Han er jo helt grov. Nei, men gutta, vi hentet en ny spiss, og han skårer 3 mål. Og han får også 10 på børsen. Crazy, crazy. For en duo. Son og Sesko to glory, ass. Stjerneduoen her, Son og Sesko, banger inn golle for oss i Wikileague. Ja, han mannen her, ass. Han mannen her. For en duo. Son og Sesko. Jeremy Doku, han bare skårer, han bare danser nå. Se nå. Daniel Mal. Gi sånn goal. Sonny, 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 Sonny. Ja da, Doku. På malen. Se skal du få den. Nei, det er pemmerne. Det er pemmerne. Sesko, Malen, Son. Full kommer 7. Øysikker, det får vi se nå. Jeg åpner i hvert fall Team of the Week nå med en gang. Ikke walkout. For Lauren i Team of the Week-upgraden denne uka. Det er 7. Varan. Det der er et sexy kort, ass. Det der er et sexy kort. 88, 88, 87, 86, 85. Wow. Fire, ass. Jeg skal ikke lyve med dere engang. Han kommer vel på 300k, blir det ikke? Bra link, Serie A. Fransk Serie A. Hva annet kom? Road to the knockout, utfordring 4. Og det var det. Donata er så ass, mann. Han kan ikke spille en 1-meters passning engang. Og han har pluss playstyle som spillende forsvarsspiller. Make it make sense. Nice, mann. Nice, mann. Nice. Takk for denne graven. Jeg elsker deg, Sesko. Du saksa, Van Dijk. Det er så deilig gjenvinning, ass. Hvorfor er han helt ledig i boksen? Får du et Sesko-skudd, ass. Hardt at keeperen greier ikke å redde det. Hva er dritgod, ass. Shit, hvis du sliter med å score mål, han der banger det min, ass. Shit, ja! Bro, Sesko er syk, gutta. Han er overalt. Jeg må begynne å sikte på han, ass. Det er ingen jeg stoler på å finte så mye med som jeg gjør med Doku. Det er ingen her i nærheten. Sesko! Dere trenger ikke noe mer, mine damer og herrer. Bare kjøp Sesko Goat, og ferdig, så har dere seier i Wikileague. Nei! Sånn! Vi leder, vi leder. Du vil ikke gi meg frispark. Jeg fortjener å få det. Så burde du gi meg frispark. Liker du meg ikke? Så spiller hun ditt! Siste sjanse, siste sjanse. Åh, extra time, ikke sant? Sesko, ass. Bro. Han har de sykeste shotsa. Det er vilt! Helt vilt hvor bra skudd han har. Jeg er i sjokk, man. Han skårer overalt. Han da må komme til Chelsea, ass. Uff. Jeg vil ikke ha straffepunkt. Vær så snill, la meg vinne, mann. Jeg orker ikke smerten av å tape straffepunkt. Nei! Hva? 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 Hva er juleste? Hva er juleste? Hva? Hvordan er det bom? Hvordan er det bom? Get in, heilig graven. Doku, ass. For en spiller. Det er ikke din feil at straffemissen skjedde i sted. Det er FC25. For en spiller! Jeg elsker han! Sesko Goat! What a player! Takk, mann. Greit, gutta. Den siste kampen i Wikileague. La oss prøve å vinne den her, da. Doku! Vi har en riktig Doku! Vi bruker Doku på riktig måte. Nei. Nei, Nidal! Hvorfor skal jeg alltid gifte folk mål, mann? Åh!
Jeg er Robin Hood. Bare kall meg Robin Hood. Onil Malen. Male! Jeremy Doku, goal! Goal, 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 goal! Ja da, boys, come on! Please! Ai, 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 boys, vi må vinne denne for rewards. At Malen og Doku er de to som faktisk er insane vinger for meg. Lytt keeperen din. Daniel Malen! Daniel Malen! Sesko, ass! Det er de beste pengene jeg har brukt. Jeremy Doku! Doku retta virkelig opp, ass, etter den straffemissen. Altså, gutta. Sesko er jo banger din goller og goller og goller, ass. Det er jo helt crazy. Det er det beste kjøpet jeg har gjort. Damer og herrer, vi greide faktisk å få 11 wins. Rank 3 på RTG'en. Med en kamp igjen å spille, så gifter vi selvfølgelig den ut til en av dere. Og hvis du har lyst til å være en av de, kan du følge meg på Twitch. Få med deg livestreams av mine. Der jeg spiller Weekly League hver helg. Med rank 3 så sikrer vi oss 83x10, 87x2, Hero Pack, X Team of the Week ganger 2, 82x20, 80k mynter. Walkout, dessverre. Martinelli? Koster ikke han sånn 40k? 30? Oi, stonks. Deilig, det trenger vi. 3x Team of the Week igjen. Walkout? Ja, det var Stanway. Ikke stå i veien. Ok, Big Daddy Packs. Åh, Road to the Knockout! Det er ikke Walkout, men det er Road to the Knockout. Midstopper fra Portugal. Nasio, har han Road to the Knockout? Første Road to the Knockout på RTG også. Ja, ja, vi tar det. Kult også, jeg likte det. Ok, 83x10. Road to the Knockout igjen! Walkout! CDM! Hvem er det? Arsenal! Katoto og Valti! Det er penger. At least. Noe penger. Ollo, jeg fikk 4 walkouts her. 87x2! Irving, Messi og Gundogan. Goat og Gundogan. Så er det Hero Packen. Min første Hero Pack på RTG-konto. La det bli en bra en. Kommenter under hva du har fått i din Hero Pack, denne footchampen. Det er walkout. Kizarazu? Ok? Ok? Ok, brutter koster 250k! Bankers! Kvittet meg med laget mitt nå. Vi packet som sagt Lizarazu. Vi fikk også Inacio. Vi har totalt 700k på brukeren her. Så hvordan lag vi har til neste episode, kommenter gjerne under hva dere ønsker å se. Hasta luego!